Hei sann, og velkommen til Maldivene. Jeg heter René Sørensen, og jeg bor på den lokale øya Mafushi. Mafushi er 1,2 kilometer lang og 300 meter brei cirka. Her bor det rundt 2500 mennesker, og her lever man av fiske, men hovedinntekten nå, det er turisme. For her på lokale øyer på Maldivene så åpnet man for at de lokale kunne åpne gjestehus og hoteller i 2010, og det har jo tatt helt av. Her er det nå over 50 gjestehus på Mafushi, og det er et veldig flott sted for de som reiser på budsjett. Det er fullt mulig å reise til Maldivene med en liten lommebok, heldigvis, for naturen og dykkemulighetene på Maldivene er helt utrolige. Det er hai, det er ørnerokker, det er ubeskrivelig nesten hva man kan oppleve under vann her. I september i fjor så startet jeg et dykkesenter her på Mafushi sammen med 2 lokale venner, Nihal og Fahud. Og vi har åpnet dykkesenteret for å skape bevissthet rundt marin forsøpling og viktigheten av koraller og det å ta vare på den fantastiske, unike naturen som vi har her på Maldivene. Vi reiser ut og dykker på en sånn 15-20 dykkesteder som ligger rundt Mafushi, og da reiser vi ut ved vår egen båt, Ndoni, som er en lokal dykkebåt. Og vi har noen fantastiske dykkesteder, både for nybegynnere, og vi har for de som er mer avanserte. Og vi har blant annet strømdykk som heter Kandomatila og Graido Corner, som er kjente dykkesteder her på Maldivene, og du er 99% garantert til å se store grårevhai, hvittiprevhai, ørnerokk, Napoleon, store skilpadder, et enormt fiskeliv, helt utrolig dykkesteder. Jeg har bodd her i over 4 år nå, og fra dag 1 som jeg kom på ferie, så har jeg jo sett problemer med søppel her på Maldivene, spesielt marin forsøpling, som har bare blitt verre og verre på grunn av at etter de har fått lokal turisme i 2010, så har det eksplodert såpass mye at man har glemt å planlegge hva man skal gjøre med alle søpla som følger med turistene. Og det som skjer er at man tidligere hadde i hvert fall søppelhaugen på øya hvor man brente det, og man sorterte litt. Og en dag som jeg gikk tur, så jeg at den stygge haugen var vekk, og det synes jeg var så flott. Men når jeg snudde meg, så jeg jo da at de har nå begynt å dytte all søpla ut i lagunen, hvor den blir brent, og hovedproblemet er jo det da at mye plastikkflasker og plastikkposer flyter ut i lagunen. Mesteparten heldigvis ender opp på land, men mye ender opp ute i havet. Men det som er at det er veldig enkelt å gjøre noe med. Vi er kjempeflinke i Norge og kjempeheldige som har sorteringsanlegg og vi har resirkulering. Men som sagt, her på Mafushi så har vi ingenting. Men løsningen hadde jo vært hvis man hadde begynt å sortere søppel her, så kan man faktisk få noen fra Male som kan komme og hente sortert søppel, som de da kan resirkulere videre. Og da kan man bli kvitt såpass mye søppel at nesten hele problemet ville være løst. Men det er ikke så lett å få til, for det må en holdningsendring til, ikke bare blant de lokale, men også regjeringen selv her. Men det vet vi jo av erfaring at endre en vane er kjempevanskelig. Men hvis vi da har folk som kan komme og hjelpe til å rydde søppel, hjelpe til å sortere søppel, som kan det fra før eller er villig til å lære, så kan det hjelpe til at man viser folk her, man viser lokalbefolkningen hvordan det gjøres, og vise at det nytter, og at det faktisk også er penger i søppel, som kan bidra til en stor holdningsendring, som sakte, men sikkert kan gjøre noe med problemet med søppel som vi har her på Mafushi og andre steder på Maldivene.
Tidligere så har vi jo hatt både bleking og vi har hatt tsunamien som har hatt en stor effekt på ødeleggelse av korallrever her på Maldivene, og spesielt også på Mafushi. Men det som er bra å se er at korallene er sakte, men sikkert på vei tilbake igjen og gror. For naturen er fantastisk flink til å ordne seg selv når noe har skjedd. Men den er også veldig fantastisk til å ordne seg selv hvis vi gjør litt grann for å hjelpe. Vi startet i fjor et korallprosjekt hvor vi har satt ut rammer i vannet, hvor vi har festet på løse korallbiter som vi har funnet når vi har dykket. Og vi har hatt kjempefin suksess med korallprosjektet, heldigvis. Korallene gror som bare det, og fra å være en veldig liten bit, og på 9 måneder så har det blitt kjempeflotte koraller med så mye fiskeliv at det er helt vanvittig. Det er kjempegøy å se. Og vi har et mål, og det er å plante ut disse korallene på husrevet til Mafushi, så vi kan bygge det opp sakte, men sikkert. Men vi tar noen små deler av gangen, og nå i mai så skal vi begynne å plante ut noen biter med koraller for å se hvordan det går. Mitt store ønske er at folk skal komme hit og dykke og oppleve den fantastiske naturen og det fantastiske lokale øyet på Maldivene har å tilby. Men også det aller største ønsket, det er at man også kan komme ned, hjelpe til, gjøre en holdningsendring, være med å plante koraller, være med å plukke søppel, være med å bevisstgjøre både turister og lokale, og gjerne i Norge også. Du er hjertelig velkommen til Mafushi, og vi skal ta deg kjempegodt imot, og vi skal gi deg en ferie med mening du sent vil glemme.